Hei folkens, Nordic her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi gjøre en litt annerledes video. Det er nyttårsaften, vi skal kose oss og så videre. Og jeg har to pappesker her som vi skal åpne sammen, som vi skal ta en titt på, for jeg skal nemlig også holde en konkurranse. Men jeg vil bare si tusen takk for året 2014. Det har vært helt fantastisk, og jeg gleder meg ekstremt til år 2015. Det er mye moro vi skal finne på sammen. Og ja, det er for eksempel Gullsnutten da i februar, og det kommer dokumentarer med der jeg er i. Og det kommer mye kult nå i det nye året som kommer, så vi får si velkommen til det året. Og så får jeg ønske dere alle et godt nyttår. Og så synes jeg vi skal ta et litt blikk på hva det her er for noe. Da har jeg smugtittet litt oppi her. Og så skal vi se hva er det som fugler seg i disse boksene her. Oppi her så finner man en liten sånn greie, skal vi se. Dette her er manualer, ok. Så, du følger med manualer. Riktig. Den skal vi flytte pen tilbake igjen. Fordi det her er konsolen som jeg skal gi bort. Og nå skjønte dere det, konsolen. Skal vi se. Det er PlayStation 20-års Anniversary Edition. Og den er to stykker av. Det er en til meg, og en skal jeg gi bort. Så la oss pakke dem ut, og så ser vi hva som er inne i. Da skal vi åpne denne pakken her. Skal vi se hva som faktisk skjuler seg inne i denne forpakningen. Da har vi tatt av plasten. Da skal vi se, ok. Så her ser det ut som at det er et lokk som vi skal ta av. Dette her har jeg lyst til å ta av så pent som overhovedet mulig. Eller er det sånn at vi ikke skal ta av den, men dytte den ut? Jeg har ikke lyst til å gjøre noe skade på den her i det hele tatt. Skal vi se, der vet du, her har vi måten vi får den ut på. Skal vi se, så holder jeg her nede, sånn at det ikke er noe som tilfeldigvis detter fra hverandre. Her ser du det pene PlayStation-merket. Ganske flott og nice. PlayStation 20. Anniversary. Nice. Skal vi se, ok, hvordan er det vi åpner opp nå denne boksen? Skal vi se. Oi, der ligger skjønnheten. Her ligger skjønnheten. Fy søren. Der ligger den. Skal være veldig forsiktig sånn at jeg ikke ødelegger noe i det hele tatt. Her har du PlayStation-logoen. Her nede så har du merket til hvilken nummer denne PlayStation er. Og det nummeret her er nummer 1369 av 12300. Du kjenner at det er pent, og det der merkene oppå, siden du har de logomerkene. Jeg vet ikke hva det heter. Du kjenner det veldig godt. Skal vi prøve å få ut PlayStation her? Sånn at jeg kan holde den opp. Her har du. Den er rå, ass. Den er sinnssykt kul. Dette her er PlayStation Anniversary Edition. Så her har vi da konsolen, den finner man jo da med en gang. Veldig pen å se på. Den her er helt sinnssykt. Men det er mer oppi her. Skal vi ta en titt på hva som skjuler seg oppi her sånn. Her har du PlayStation 4-kontrolleren. 20th Anniversary-kontroller. Du har kamera som følger med, i også den originale PlayStation-fargen. Her har du kamera som følger med, originale PlayStation-fargen, light grey. Du har standen, sånn at du kan ha PlayStation stående rett opp, også i original farge. Du har manualer. Og du har strømkontakt. Skal vi se. Du har strømkontakter til forskjellige typer LAN. Her har du en lader. Her er strømkontakt til PlayStation, lader til kontrollen, og HDMI-kabel. Det er også med headset-proppene med de originale PlayStation Light Grey-fargen. Pakker vi det pent og forsiktig tilbake.
Men ikke lyst til å ødelegge noe i det hele tatt. Dette her... Dette her er sykt. Vi pakker det her pent og forsiktig tilbake på plass. Jeg har ikke lyst til å legge noe skade på noen av disse delene. I det hele tatt, siden det her er bare helt rått. Det her er det råeste. Det er nyeste PlayStation, 20-årsjubileum. Se så pent og flott. Alright, så nå har dere sett skjønnheten selv. Du får med alt som skal følge med til en PlayStation 4. Kamera, håndkontroller, stand, sånn at du kan ha PlayStation stående sånn som jeg holder nå. Den er helt fantastisk. Den er i den originale light grey fargen. Du har emblemet som forteller hvilken versjon eller nummer det her er i rekken. Dette her er versjon 1369, som jeg sa tidligere, av 12300 PlayStation 4 20th anniversary. Det er helt sykt. Og jeg står og holder den. Jeg har faktisk to stykker i huset mitt her nå. Og denne her skal jeg gi bort. Så la oss hoppe over til hvordan du kan vinne denne. Ok, så hvis du ønsker å vinne denne skjønnheten her, så er det en ting du skal gjøre. Og det er at du skal fortelle meg hva dine PlayStation-minner er, eller en rekreasjon av et av dine største PlayStation-minner. For eksempel for meg så er det når jeg satt nede i kjellerstua hos faren min og spilte Tekken 3 dag inn og dag ut. Det var for PlayStation 1, og jeg storkoste meg. Og det her er det jeg har lyst til å se fra deg. Du skal lage en video, enten fra om du har en fantastisk samling fra PlayStation, bare få budskapet fram om at PlayStation betyr ekstremt mye for deg. For jeg har lyst til å se din samling. Jeg har lyst til å høre om dine minner fra PlayStation. Jeg har lyst til å høre hvor mye PlayStation faktisk betyr for deg. Så du skal bare sette i gang, lage en video. Du har to uker på deg. Jeg trekker vinneren den 14. januar. Så du skal lage en video der du rett og slett lager en presentasjon om hvor mye PlayStation betyr for deg, fra samlinger, alt mulig rart. Og så skal du sende det, eller laste det opp på YouTube. Og så skal du sende linken til den YouTube-videoen til min e-postadresse jh.newwork@gmail. Den mailen finner du også i beskrivelsen. Så må du bare sette i gang, lage en rå presentasjon om PlayStation, om hva du føler om PlayStation, og vis til meg. Så skal jeg ta og trekke en vinner den 14. januar. Jeg vet hva jeg skal gjøre i dag i hvert fall. Det blir gaming på den råeste maskinen ever. Så, yes, jeg håper dere likte videoen. Jeg ønsker dere et fantastisk godt nyttår. Stort tusen takk til PlayStation, som sendte meg disse her. Det betyr utrolig mye. Jeg fikk jo to stykker, som dere så. Og det å kunne ha den PlayStation 20th anniversary på hylla, det betyr mye, altså. Det er en veldig god følelse. Så jeg har fått muligheten til å gi en til dere som følger meg på videoene mine, så da er det bare å stå på. Jeg er ganske sikker på at det er mange der ute som PlayStation betyr mye for. Så bare sett i gang, folkens. Legg gjerne en tommel opp, det betyr utrolig mye. Del den videoen her med alle de du kjenner som har PlayStation, eller som er veldig glad i PlayStation. Del videoen ut. Få alle på Facebook til å dele, dele på sosiale medier og så videre. Og husk å abonner og stay awesome. Så vil jeg bare si tusen takk for i år, nok en gang. Godt nyttår, og måtte den beste vinne. Ha det bra!